får, altså. Så nå er jeg klar for en ny elv. Jeg er veldig spent, for sist jeg var her så hadde jeg fantastisk fiske. Ja, og jeg mistet en laks her, som jeg ikke kjente til å glemme. Nå var det Henrik og Patrick som var på tur. Fy søren, jeg tror på det her. Nå er klokka 10:30? 10:30, ja. Det er rett. Henrik, han er en god gutt med hjerte av gull. Og Henrik, han er vår observatør og har falkeblikk. Han ser laks som ingen andre ser, og så er han rå på å miste det meste av laksa han får på. Hvor lenge skal du være her da, Henrik? 2 døgn. 2 døgn, ja? Er du trua? Jeg har veldig trua. Du har fått noe laks her før du er? Ja, jeg hadde faktisk helt ellevilt fiske her i fjor. Plassen vi skal fiske nå, så har jeg mistet en svær laks. Og minnet av den, det gjør at jeg må tilbake til den elva her og den plassen her. Finnes det flere, er den der i år også. Det her tenker jeg på jevnt og trutt. Siden de fleste fisker her på vestsida, så var det ganske digg å vite at jeg hadde med en packraft. Jeg padler jo med derfor alene over til den andre sida, for graset, det er jo alltid grønnere på den andre sida. Værforholdet var ikke lik som forrige gang, og forrige gang så hadde vi cirka dobbelt så masse vatten. Men det her er grei vannføring, så det er gode forhold. Patrick har jo også packraft, men av helt uforklarlige grunner så valgte han å ikke ta med raften på den turen her. Tross for at han kjøpte jo packraften til den turen her. Nei, for en merkelig fyr. Ja. Deilig tøkk. Jeg tror ikke den er stor. Her da. Nei. Ja. Det var små laks. Ja. Natt. Men har du ikke trua på fisk nå da? Jeg har alltid litt trua på fisk, men det er noe som heter fysisk begrensning. Det er alle som er født med kokain i blodet, vet du. Nei. Kokain og lystgass. Ja, men jeg kjenner nå når jeg er alene, så fikk jeg overtenning. Men jeg tror på at det står stor fisk akkurat her da, så... Det er det nok. Men det er styggdypt. Det er det. Jeg slipper liksom etter og går etter, men jeg er jo ikke i nærheten av bunn. Nei, det er gjort med 3-5-5-7 og... Ja, altså sluppet det langt. Ja, ok. Men hvordan var det, var det 3-5-5-7 du fisket med på nedover der? Ja. Ok. Det gikk fint, det. Ja. Det gjorde det. Kanskje jeg skal hale når jeg tar det rett på. Ja, så hjelp. Det er jo ikke lov egentlig, men... Jeg har ikke gjort det før, da. Jeg vet. Ta på litt løsbrems, da, hvis du kjøper. Å, fy faen, der var han. Å, satan, der var han. På 8,50. Å, fy faen. 8,50, ja. Og slippe etter, og da tok han langt der ute. Fy faen. Å, fy faen. At ikke den satt da. Bare snuste på han. Fy faen, ass.
Eller kameraet til bilen min. Ja, jeg gjør det. Bare putt det så det står bra. Tuller inn i klærne bort fremme. Jeg må sjekke flua mi at det har krok på. Ja, akkurat en svær såpass og drog i. Langt faen var ute. Skal ikke bare begynne da. Det går ikke. Det er ikke sjans at det er bunnen liksom ute. Fy faen. Nei, ga jeg han et minutt der. Skal jeg prøve igjen. Tripoden har datt av kameraet forresten. Hva du sa at? Jeg må ha tripod-stativet ditt. Katten? Røster fra kameraet. Åja, ok. Ja. Fy satan at den var bortpå der da. Åh, der er en! Der er en! Fy faen, der er en! Der er en! Åh, dæven! Er det stor? Ja, jeg tror det. Han må være det, for han tok jo faen meg langt uti. Satan, ass. Han kommer mot meg her da, så jeg kan jo... Skal vi se. Kjenner skjelven bare av... Det er så deilig. Åh, det er fin, vet du. Det er fin. Skal vi kjøre storlag sammen? Tja. Er det stor? Jeg vet ikke ennå. Jeg har ikke sett den. Det er liksom... Kan være 3 kilo, kan være... Nei, det er en lyr. Jeg hører på seivinga til torsk. Ja, han er omtrent inne allerede. Nei. Hva faen? Han er jo ikke mer enn en... Han tok på storlaksplassen, liksom. Ligger han inn på... Men 358. Nei, inn med en gang, da. Han var liksom ikke ferdig den der når jeg fikk han inn. Ja. Er du våken? Hvor er 7 soverne? Nå er klokka... Faen meg gi det. De lå her våken lenge og hørt på snurkinga der. Vi la dere tidlig. Nå er klokka 11:30 på dagen. Og floa var nå klokka 11. Når du sier la oss tidlig, da tenker du tidlig på morgenen, eller? Kan du, Henrik? Ja. Ordna god bacon før. Deilig, altså. Hæ? Guttene kunne kose seg. Ildsjukt! Sånn, nei, altså. Er vi gira? Jeg har vært veldig gira nå. Vet du hvorfor det? Fordi det står en på andre siden og fisker. Nei. Ja, men da får dere... Skal jeg sveipe før dere, da? Nei, du må fare over dit nå, sånn at vi får sveipe her. Ja, hva dere skal fiske med i dag, da? Jeg har rigget en 2-4 med 4-6 spiss, mekskast. Og 15-foter. Og en grønn flue. Grønn og svart. Grønn og svart. Du, Patrick? Jeg tenkte jeg skulle spørre om det var greit om vi lånte slukstanga di, Sondre. Hadde ikke du sånn jævla deilig møresild jeg kunne lånt? Jeg vet du hadde en sanddeal i bilen din. Ja, stemmer det. Men det er ikke stang til den, men det har jo du tatt med. Så jeg låner den, jeg. Så er det fiska, liksom. 16-foteren min, tenker på. Ringes. Ja, 16-foter spinnstanga di. Så får jeg liksom over på andre siden der du Står og sveiper. Der du står og sveiper, ja. Ikke helt alene, men nesten. 350 kubikk. Men det er fin, veldig fine forhold her nå. Står Henrik på en av hotspotene. Det ligger noen steiner rett ut, for der han er. Det er veldig mye laks som har vært tatt opp igjennom. Går du med 2? Hva du sier, Patrick? Er det noe liv her? Nei. Hva dere gjør på denne siden her for da? Jeg skal svømme over.
Jeg har fylt vaderne med vann, så... Patrick eier jo Peckraft. Jeg fatter ikke... Det blir for lett på andre siden. Ja. Jeg kan ikke fylle kvota på en time, og så må jeg sitte og vente på at dere skal fiske etterpå. Det går ikke. Ja, det er sant da. Så derfor så står jeg her. Jeg tenkte faktisk jeg skulle høre om noen har lyst til å leie Peckraften. Det lukter jo 6 000 i døgnet, det. Ja, den kostet faktisk 10 000 da, så jeg tenker hvis dere tar 30% av kosten. For leie i 2 døgn. Det er jo bare 2 døgn i året jeg bruker den da. Det er så kvalm, ass. For 2 laks på andre siden. Det er jo sånn døgnpris på Peckraften din, da. Jeg har ikke sett bilder av noen av laksene her. Altså. Nei, det er sant Trykk på det. Nei, jeg har sett at det var stangbøy på andre siden, men jeg har ikke sett at det er mye kvist ut i her da. Ja, det er sant. Det er deilig, altså. Det er skikkelig deilig. Det er skikkelig deilig. Hadde jo vært gøy å fått en enda større en, men veldig fine fisker. Faen, det er så jævla stygg det. Ja, Henrik, jeg har hørt en historie herifra tidligere. Du har jo hatt noe helt rå opplevelse her. Ja, det var her i fjor så hadde jeg ganske fint fiske. Det var startet på toppen der, oppi helt øverst. Jeg hadde ikke fisket 10 minutter i gang før det smalt på en fisk, som var en 5-6 kilo. Så går jeg videre nedover, og så... Lander du den da? Ja, den lander jeg. Ja. Og så fisker jeg videre nedover, er borti et par. Ja. Og så gir jeg meg faktisk, for jeg var ganske sulten. Hadde ikke spist frokost, da var jeg bare så gira på å komme i gang. Og så drar jeg ned hit sammen med en jeg har vært kjent med her i fjor, som heter Helge. Og så trekker strå om hvem som skal starte. Jeg får trekt det lengste strået. Og så ender det opp med at først så er jeg borti en fisk lenger opp, og så smeller det på en litt lenger ned, og den er så stor. Først så hopper den 15 meter foran meg, og den er den største laksen jeg har sett. Den er så stor, og så sølvblank. Og så koster den på 30-40 meter til, og er opp igjen. Og så krysser den jo elva her da, før den hopper en gang til. Ja, og det er den største fisken jeg noen gang har hatt på. Og så begynner den å gå nedover da, før den glapp. Jeg gikk han av den mens den rusa utover? Ja, den rusa først utover, og så tok den jo sikkert 100 meter med line, ganske kjapt. Og så får den av. Bare datt av? Ja. Og da er det... Stod jeg bare og skalv etterpå. Hadde ikke sjans til å kaste eller noe. Det var bare... Ja. Det er en laks man aldri glemmer da. Så, men jeg hadde ganske bra fiske her generelt i fjor, og fikk 2 og var borti tellinga en gang. Og så er det jo den opplevelsen man sitter igjen med den store da. Det er rått. Ja. Ja, men det er noe spesielt med så her store som bare printer seg inn, og man glemmer ikke spesielt de fiskene man mister. Ja, den kommer jeg alltid til å huske. Kommer aldri til å glemme den. Så er det liksom, jeg har tenkt masse på hva kunne jeg gjort annerledes. Men jeg tror ikke det er noe man får gjort annerledes i sånne situasjoner. Den bare... Flaks uflaks. Ja, fisken bare bestemmer seg. Ja. Og så har du på ganske egentlig grei brems. Og likevel så bare... Den går og går og går, og du har ikke sjans til å holde igjen da. Nei. Videoen jeg skal vise dere nå, den har satt sterke inntrykk. Og hver gang jeg kommer tilbake her, på den plassen her, så lurer jeg på, står han der i år også?
På den turen her fisket jeg med han Gjøran. Jeg biter ikke her nå, da er det ikke noe fisk ellers. Og Gjøran, han er en herlig fyr. Han er lærer, og første gang jeg møtte han, så sto jeg vel og fisket halvnaken, bare i bokseren. Jeg forstår fortsatt ikke den dag i dag at vi er venner. Jeg husker at jeg fisket det strekket her. Det er et langt strekk, og jeg var nesten med veis ende. Det lå en stein like utenfor, der lina jeg nå, og jeg kjente at håpet, det begynte å falle med. Men så, ut av intet altså, med nesten hele skytelina på fingrene, så tok han. En fisk! Særing! Fiske! Sværen! Han er på bekkingen! Bekkingen! Ja! Satan for fisk! Han er svær! Satan! Må komme! Må komme! Han er svær! Han er fæl her! Det var langt tilbake. Satan. Det er ikke mye vekking her nå, altså. Satan. Så våt. Alt er våt. Jeg måtte bare svømme for å komme over i pålet. Så hadde bare 10 meter igjen med vekking. Kanskje han stopper. Han står nå. Så står det her. Så her. Så vått. Alt er vått.
Jeg må bare stå. Hei, jeg på et beist. Helt nede. Helt nede. Hører du med? Jeg tror jeg var helt... Jeg hadde vært 10 meter igjen med bekking. Og nå har den stoppet opp. Satan. Bekkingen, ja. Han var helt nede med kablene nedpå der. Når han er i den andre stryket. Og så kom han opp igjen. Men nå står han helt nedpå... Han står helt nedpå kanten nå. Nå bare står han i ro. Jeg tror... Nå kommer Gjøran, ja. Ja, men da skal vi se om vi får landet den etter hvert. Det var ikke sånn, det svømte over. Det var helt klipptøyt nå da, vi måtte svømme over. Ja, jeg måtte det, for det var bare, jeg så igjen bare knyten på spolen, og da var det bare å prøve å komme meg nedover. Jeg gikk bare rett ut. Ja, jeg skal gjøre det. Hei da. Han sto der, altså. Ja. Jeg hadde 10 meter igjen med bekking. Og da måtte jeg bare svømme over der du gikk nå. Så jeg så igjen, jeg så bare... ja, jeg så liksom knuten som sto igjen, og jeg bare... Faen! Så måtte jeg bare svømme over der for... Hoppa du? Hæ? Hoppa du? Jeg svømte over der da, der du gikk nå, for jeg... Han gikk helt nedpå. Å, fy faen. Og nå er jeg klispet da. Det er veldig, ja. Jeg mistet en føre, rett før. Og så tok jeg noen kortere kast. Og så tok jeg akkurat samme kastet, samme type. Og så på inntrekket igjen. Satan, så inntrekket, vet du. Og så var det, jeg hadde jo masse line når han tok. Og den bare ding, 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 akkurat sånn som den her Bayern. Satan. Jeg tror den er langt ut på bekkingen ennå, vet du. Jeg vet ikke hvor lina mi er. Jeg har ikke sett den. Du ser han er stille, vet du. Hva er det her? Kjempe, du mistet han, vet du. Jeg er helt kjekk nå. Satan.
bicepsen. Isstein. Her kommer han. Isstein, ja. Se. Isstein, heter det. Isstein. Se. Jo, vi kjenner ingen plass. Isstein, tror jeg. Faen. Mormor tar det baklegget. Fy faen, altså. Nå er jeg så våt her. Tilbake til nåværende tur. Minnet av laksen er mistet, den er sterk, og det er brent seg inn i sjela. Jeg kommer nok aldri til å glemme den laksen. Kanskje var det drømmelaksen, kanskje ikke, men uansett, størrelse på den laksen, så kommer jeg til å føle innerst inne. Det der, det var et hellig møte med drømmelaksen. Hva skjedde, Henrik? Mista? Rett ut her? Langt ut, eller? Nei, det var helt inne. Ganske langt Ja. nedpå, faktisk. Uff. Ganske langt nedpå. Jeg klarer ikke å snakke, men Ja. Satan, da. det ser fin ut. Kjentes fin ut. Den var tung. Jeg klarte ikke å... Jeg liksom prøvde å presse den og gå litt bakover. Og så begynte den bare å stange. Bananflue. Og steinen der du var bort på i stad. Det var det ikke. Det kan jeg love, det var det ikke. Er det noen tips til han, Henrik? Ja, hvis han kaster og gir med stanga, så kommer jo laksen i land. Eller bytte ut overkrokene med guidelines sine. Er ikke det han bruker nå, da? Nei. Kanskje ikke han bruker owner? Jeg er usikker. Da er det sånn for å bare gi fra seg stanga, da.